Å, fy faen, jeg sliten. Rydde, vaske litt hus. Nå ble det jævla lei av det, så... Earth. Earth is gøy, right? Hvis jeg spiller Earth på fette evigheter. Rydde av bordet mitt. Får vi se om han har lyst til å sette der. Det hadde han ikke. Anyways, skal vi spille? Åh, garbage, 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 garbage. Da spiller jeg jo garbage. Let's try the fucking AP build. Hey. Gult hotkeysen mener funker ennå. Nice. Nei, jeg tenker litt lett her. Kloke, ikke gå, uhu, pustepus. Tror bare startet boots da, i og med at det går APM. Jeg har litt løs å gå med Jen, to be honest. It's whatever. Boom.
Boom. Får ikke kjøpt noe uansett. Jeg får kjøpt det Fred to Boots, I guess. Alright. Det er jo bare å ta cannon tilbake. Det er faktisk ingenting å tenke på. Åh, kan jeg back? Kan jeg ikke back? Det er jo bare å fette back. Og da har jeg ult. Come on, Tristana, thank it for me. Whatever. Fine. Boo. Pussy!
piss off. Okay. Whatever. Nu kan jeg i hvert fall begynne å gjøre damage. Kristana er jævla dårlig på sidestep. Fuck it, Kristana han. Sweet base. Nice. Går inn i alt her plutselig. Fan. Malignance. Let's go. Det er 18 sekunder. Jeg lurer på om den faktisk gjør noe i Earth. Så nå er det 18 sekunder. 18 sekunder. It does pretty much nothing. Så rendrer vi for niggers, det fette Earth. Kill yourselves. Thank you.
I see farm top lane. Kan folk stå I lanen sine og spille fette earth når det earth? Boop. Oh, lame dude. Skikkelig neger opplegg. Kan du bare fette spille earth, vær så snill? This guy is fucking garbage. It's fine. Well, it's 5 mine top, of course. Or 2 creeps there, I guess. I mean, tanks are OP. I should better spell a tank. Jeg har ikke noen på teamet som gadd å spille noe useful, så da fann jeg ut at dere også bare var useless. Caitlyn dealer null damage med ult, dude. That's so sad. Neger Tristana. Fan var dårlig. Det faktisk helt enn også. Det helt sinnssykt hvor dritt de her folkene. It's actually unreal. Earth ikke artig når folk drit, ass. Selv om det game mode sånn som skal være morsom med drit på grunn av at folk ikke kan spille, det helt sinnssykt. Dette vanskelig det å ikke bli truffet av alken. Fucking idiot. Oh my god, du dealer null damage, jo! Hva det for noe det her? Hvorfor dealer hun så lite damage, dude? Verdiløs! Har han 200 armor? Nei. Ja, fuck det her, dere garbage. You guys do nothing. Jeg skal faktisk report de her jævla fette otterne. Faen, de useless. Reporter folk I Earth, for dem dritt. That's good. I mean, they're ruining my fun though, so it's fine. Fucking niggers. Gå rett I den. Miss ult. Kan du gjøre noe stund av under tårnet våre sneger? Fuck, det står I base til vi taper. This is actually boring as fuck.
the joke, dude. Kjetil, inte att dräpa dig för det, Edel, var snäll. Caitlyn is a fucking joke, do da. Caitlyn is a fucking joke, do da day. Jeg har en truffe en ulta-game her. Jeg tror ikke det. Det er Jinx. Hun har spell shield. She's boring. Yay, finally. Okay, let's play a real champion. Fuck you, jeg gjorde mer enn det du gjorde hele gamen, Eger. Verdiløse fett ut der. Oh my god, what a fucking joke, dude. AP Ash, most damage, står i FK base, halvparten av gamet. Japp. Japp, da vet du at resten er drit, ass. Fy faen. Niggers. Fuck Blitzcrank, so fucking boring, dude. Hang on, Bard is probably fun. Oh, what the fuck, I don't care, dude. He banned my Maokai. Let's play Bard. Let's do a grasp, Bard. Thank you.
There we go. Here we go. Litt mer ordentlig champions her hjemme da, I guess. Let me run around, pick up my chimes, dude. Gonna be amazing. Amazing. Fucking alle står og Leona og Wukong. Ugh. Boring. Folk spiller noe morsomt. Leona litt fan da. Pike, Wukong, Alistair. Så sinnssykt kjedelig å spille mot, dude. And we're gonna lose the level 1, cause we have a fucking nothing into this team, dude. Enemy team is being boring. Den ikke her. Lame. Whatever. Stop being boring. Fuck's sake, guys. Ha, det der artig å spille mot, boys. Da spør jeg FF allerede. Åh, kan jeg få lov til å auto-attack noe? Oh yeah, this is so fun, dude. Ha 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 ha. Åh, det her så artig å spille mot. Ha ha ha. Åh, this is so fun. For fun game mode, last pick. Boring shit. Yay! Ah, whatever. Mm-hmm.
Hvordan fucka Leona det her opp egentlig? It's a bit sad. That's a lot sad actually. There's a chime, chime, wind chime, chime in the way, kling klong. Whee! Bird. Bird. Okay, bird are kind of busted here, to be honest. And who the fuck are Leona that up so hard? He's actually a dog shit. Hvis Leona bare treff liksom, så er Jinx dead. Nothing anyone can do about it. Shut down. Du kan ikke røre det. Du kan ikke røre det. Så morsom. No. Fucking lame, dude. Chimes! Chimes! Come to me! Your turret has been destroyed. An ally has been slain. Oop. Dude. Lame. Super lame.
Dem går det jo an å stekke ifra. Lame. Har de egentlig opp her? Not really. Picking up some shit. Healing does nothing in this game mode, it's so sad. Sure, then craft, man. De må virkelig gjøre sånn at den der abilityen faktisk gir mening. Fucking X is so fucking stupid. Umulig å se hvor den egentlig lander, ja. Hvorfor fær du dit, fist, din jævla neger? Oh my fuck, folk så fette dum. Jeg hater å spille med folk, de så fette retard. Hver fette gang. I don't fucking get it, dude. Absolute fucking donkey dick. Ja, hvor i faen kom dere ifra, liksom? Hadde vi ikke vision her? What the fuck? Game is so fucking bugged, dude. Ah, fuck that. This is boring. Our pre-made top lane is fucking power in thing. Igjen, spiller med drit. Det ikke noe artig. Hvem som var Bard har gjort mest damage i gamet. For folk er fette drit. Det amazing. Kom nå og skyt på henne i stedet, Jinx, de useless er fette! Pew, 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 you do nothing. You're not hitting anything, nigger. Kill yourself. Karen her kan faen meg til å drepe seg selv og verden over den bedre plass. Not even joking. Fucking family would even be happy. Pre-made, og så picket ikke en tanks for synergy, man. Det er så stupid.
Blitzcrank in dit te drappen zijn. Dat is een fucking joke. Nick, nags. I do nothing. I am bard. Bard. Where's my chimes, dude? Where's my chimes? Oh, there's one. Oh yeah, this is fun, dude. This is so much fun. Oh my fucking god. Oh, jeg kan legit ikke gjøre en drit av det her. Oh, jeg har 300 armor. Oh, jeg bare one-shotet det. Oh, so much fun. Oh, jeg one-shotet det. Jeg har 300 armor. Good game design, Riot. Ah, this is boring. Often chadly game mode. Also, I'm the most useless of this, and I said the hell of my death to live. My young Jinx still dropped a shirt. I mean, you did good, thanks. Eneste positive du har gjort I hele ditt liv. Fucking killed yourself. Good shit. Wow. That was fucking boring. Meh, this is boring as fuck.